antagelig om stangensoptinger, da. Tett og for. Er det noen stangensoptinger her? Nei, det ikke det. Nei, ja, ja, Lovise. Lovise, så sagt, ja. Ja, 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 så klart. Og det er jo slik at... Det er skjelvenging, du, egentlig. Ja, ja, ja. Skjelvenging. Ja, jeg loker at du... Men i hvert fall så er det slik at stangensoptinger, altså Stange, det er en stasjonsby. Den kom jeg etter at jernbanen kom, faktisk, så jeg var på grunn til jernbanen, så ble det Stange sentrum da oppbygd da. Den Stange byen da, så vi slapp å få noen status, for det er et by mange år da, det er Stange, ja. Men i hvert fall så var det slik at da, på 60-tallet, så gikk alle ned på stasjonen da ved 50 etter arbeid, sant? Så gikk de ned på stasjonen en tur, og så som kom og som drog og slik da, der sto de og glånta, vet du. Og slik var det da, og han konduktøren, han blåste i fløyta, vet du, at han skulle jo da sørover da. Så blåste de i fløyta, den konduktøren, og så... Og toget dreg, og da kjente ut et huggu. Det var en sveiser fra Vestbygda. Ha det dritt, Norge! Jeg har fått sveiser jobb på Eidsvoll! Siste sangen på arken deres, hvis vi skrur det rundt. Den vil Stange driv. Og perla går og får sola varme. Og Mjøses står. Bli borte, alt er bra. Og blomster spredt i alle vindus karma. Og da Stange, og da der vi kommer ifra. Og skauen, han står så slank og ilgrønn. Kilometervis lik jorda svart. Vi har det vi trenger, har fått livets lønn. Beste plass på våres verdenskart. Fra Spetta til Hamar har du Stange. Fra Velset og til Mjøsa strand. Så mangt i bygd og byer at folka herifrå er stiv og støl. Det er barnstak fra folk som har fått vyer. Vi drit i dom og måka på med køl. Ja, det er Stange i drir mot høgeste topp. Om Stange er flatt har folka blikket opp. I Stange siste noe gjør. Ja! Er det to unger, Arne? Går rundt i verden har vi mange kvelder. I ensomhet har fått et syn. På Paris, London, og er det for steller. I mot Tangen, gata, Ylseng og Stangebyen. Vi produserer mat så rent utrolig. Og uten mat vil ingen komme fram. Og så har vi Stangehall og brenneri. Så vi bygger opp med trim og ned med dram. Ja, det er Stange i driv mot høyeste topp. Om Stange er flatt, har folk av blikket opp. Siste du gjør. Skal du vel le? Så takk at vi fikk vekse opp her på jorda. Og ikke i Løten, eller i Hamar, eller i Vang. Nei, se der, nå stikker jeg i sola. Du pleier deg, og så skinner dagen lang. Som regel fare man fortjener, og som man reter ligger man som sagt. I Stange ligger sjelden folk alene, sammen vil vi opp og fram i takt. Ja, det er Stange i driv mot høyeste
Arne Ostad. Ja, jeg har lyst til å si en ting da. Jeg vil at Knut Erik skal få en kjempeapplaus. Han stiller opp, bruker fritiden sin gratis. Han er en fattig trell, stakkar, som faktisk jobber i skoleverket. Ja, fy faen. 4-5 timer i uka. Og resten av tiden bruker han på viktige ting som å spille. Men i hvert fall, Knut Erik, tusen takk for at du stilte opp. Og så har jeg lært det at neste gang skal vi ikke markedsføre det her greiene bare på Facebook. I og med at det er såpass mye fokus på stange, så bør vi bruke kanskje litt andre ting, som for eksempel plakater. Det har jeg tenkt litt på nå. Så, nei da, jeg tenkte med Arne, nå har kjeften din gått så innst inni. Du skal få slippe til at. Men jeg tenkte, fordi jeg hadde jo i stad i forhold til det med julebord, så tenkte jeg jeg skulle dra litt. Så ser jeg at det sitter en del folk som jeg er godt kjent med, Frank Wahlberg blant annet. Barndomsvenn, jeg må fortelle en sann historie fra virkeligheten om han, Frank Wahlberg. Vi var 12 år gamle, og dette her er snakk om hvor gammel var det da. Frank i 12 år, da var i 1995. Nei, ja, det var ikke så, men det var i hvert fall i 1981, tror jeg det var. Da betalte vi en Ole Hilding Larsen, jeg kan godt si det høyt, Ole Hilding Larsen svart, 50 kroner som vi hadde størlig. For å låne AC-en hans, en 50 kubikker. Og den var trimma, gikk i 100 km i timen. Og Frank Wahlberg, som ikke raknet til pedalen, skulle ha meg bakpå, sånn at jeg kunne gire for den. Så kjørte vi, og så får vi blålyset bak oss i bakken ned fra gamle Storhammar-senteret, og så nedover mot Storhammar-banen, så får vi blålyset bak oss. Og Frank Wahlberg, hva gjør han? I stedet for å stoppe rolig til siden og innrømme sitt brøde, så gir han bond køl. 100 km i 50-sona, og så inn i Kristian Bakkens vei. Der er det mange steder å rømme, skjønner du. Det er en blindvei. Og så er det verdens bratteste bakke på høyre siden, ved siden av nummer 2. Og der stopper han. Hopp da, hopp da, hopp da, sa han. Ja, og jeg selvfølgelig hoppet da, jeg. Og hva skjer? Jo, jeg står der. Med 2 politimenn. En på hver side. 12 år gammel. Og se den der vannfransken der som da har fått den i andre gir. Han forsvinner opp siden der. Hengende bak, det er han. Ailo Gaup var ikke den første nok Superman, det var Frank Wahlberg det. Han hang bak, opp bakken. Og så står jeg der sammen med 2 strenge politimenn, og ikke sant, på Storhammar, du kjenner alle, alle, alle er jo søsken stort sett, i hvert fall er en søskenbarn. Så står jeg da på fortøvet der da, liten 12 år, vever, og jeg var ganske kjennert når jeg var 12 år. Hører at det er en del folk fra Storhammar her. Nei da, så jeg står jo der da, så kommer det 2 UP-politier, og så sier de, ja gutten min, hvem var han kameraten din som forsvant opp bakken der? Nei, jeg vet det ikke. Jeg har ikke peiling. Og hvem sitter i hagen bak? Jo, Roar Johansen. Og Roger Johansen med verdens største tromme. Han er da fengselbetjent på Ilseng. Han har NP på skuldra, nesten politi. Og han føler da å gjøre sin sosiale plikt. Ja, så han sier, bak der hører jeg bare en grov stemme som sier, joa, det vet du. Jeg vet hva heter etternavn, altså. Nei. Joa, det vet du. Og så jeg begynner å svette litt, ikke sant? Jeg føler meg som den tysteren der jeg står, og så sier han, ja, hvor bor han, kameraten din, da? Nei, det vet jeg i hvert fall ikke. Det er helt sant. Joa, det vet du, sa han. Ja, ok, han bor i nummer 12, rett oppe der, 4. etasje. Da tenker jeg, 2 uniformerte politi kommer til Åse Valberg, så vi leder til sønnen din. Husker du Frank? Nei. Jeg fikk husarrest, og han fikk marsjebanggris. Så, nei, jeg tenkte på det her, jeg hadde jo LEK i stedet i forhold til julebord. Hei Marius forresten. Er du som gud og gris med nesa med? Jo, det er det. Jeg skal reise til Australia snart, og så skal jeg passe på 4 uker. Veldig hyggelig. Vi er snart i slekt, vi da. Eller er vi? Hvordan blir dette? Hæ? Det er skummelt. Ja, det er veldig skummelt. Nei, jeg er ikke kommet for å henge ut noen. Jeg tenkte mer jeg skulle ta, det er LEK. Jeg har jo hatt et livsmotto hele mitt liv, og som jeg har vokst opp på, og jeg har klart meg ganske greit på det i og for seg. Gift og gift, gift og skilt og giftatt. Og jeg skal ha ei til, men det blir siste gang gift meg. Så, nei, det er noe som heter NPA. Noen som kan gjette hva det er. Nesten, nei, det er nekt på alt. Altså, det er motpolen til lek, det er nekt på alt, altså tilståelse har aldri ført til noe annet godt enn en P
pinefull utsettelse av samlivsbrudd eller skilsmisse. Og det er faktisk sant, altså, for jeg skal love deg en ting. Den eneste den perioden fører til at det er 0-6 i hele perioden. Og du blir etterforsket på alle mulige fronter, og får det tekstmelding etter klokka 6 på lørdagskvelden, så skal han se på telefonen din. Og så fort du går ut av døra, så tenker han, nå er han med noen andre. Det er det eneste som kverner opp i huet på deg, kvinnfolket. Så du må aldri tilstå. Så nekt på alt, det er min filosofi. Og det er ikke vanskelig, bare se dem rett i øva. Og nekt. Se her, ja, nå får jeg applaus fra siden her. Jeg har opplevd det. Og det hjelper ikke med briller, altså fordi vi bare øynene dine enda større. Nei, det skal jeg si var, altså nekt på alt, eller du har en annen mulighet, du kan tilstå og komme unna med det. Men da må du passe på en ting, at etter at du har vært og gjort ufine ting etter julebordet, må du passe på å bli arrestert. Og når Arne Olstad sa i stedet at det går til 500 kroner å pisse i Strandgateparken, så tar han, det er det cirka 70 år siden han pisset i Strandgateparken, altså. For det koster beviselig i dag 2000, den gangen jeg gjorde det 1500. Tre koster det nå, ja. Det er noen år siden jeg gjorde det med andre ord. Kanskje du kan prøve det, at? Nei, så jeg sier at pass på, gjør et eller annet ubehøvla etter at du har hatt deg. Og det er ikke verre enn at du lager ordenforstyrrelse klokka 17:30 i gågata, eller at du pisser på en vegg. Pisser på en vegg er det billigste var, i hvert fall. 1500, 3000. Pass på, gjør det, og så nekter du å vedta bota, for da får du med deg sånn ark hjemmat. Du får konflutt, hvor det står ha med politikammer øverst i hjørnet. Og når du da kommer smygen inn, skjønner du 8:45 inn døra, og hun står allerede i døråpningen med skarpladd kjevle, så må du må bruke huet når du kommer inn da. Og når hun spør, hvor i helvete har du vært? Hva faen er du helt åndsvak? Jeg har lukket våken i hele jævla natt! Og da bare ser du det som sier, jeg har vært og purt ellen, jeg. Og da må du passe på at du har arket, altså den konflutten i hånda, sånn. Jeg har vært og purt ellen. For det er det noen kvinnfolk man nysgjerrig, vet du. Og da kommer han litt i en sånn skviss. For hun har veldig lyst til å høre mer om at du har purt ellen, men hun har også lyst til å vite hvordan det ligger i konflutten. Hun har mer lyst til å vite hvordan det er i konflutten. Det skal jeg love deg. Jeg har prøvd det mange ganger. Mange ganger. Og så tar jeg konflutten, så spør jeg igjen. Mens jeg tar konflutten, så spør jeg, hva faen har du gjort? Jeg har purt ellen, sier du. Og så tar jeg og river opp konflutten, og så ser jeg, Bo Tamar politikammer for urinering på offentlig sted, 3000 kroner undertegnet Alf Simonsen. Det er du faen ikke, du har vært arrestert, du! Og det har jeg faktisk vært, og ikke det nye stedet, men på det gamle var jeg ganske ofte. Jeg lurer på, skal jeg slippe til deg, Arne? Du har noen flere sanger, eller? Ja, ta en du kan nå, da. For da har du ikke sidegitarist.